Malmen vi skiper ut fra Narvik er etterspurt over hele verden. Det kriges i Europa. Men i vår havn ligger engelske og tyske skip fredsommelig side om side. Kontrollieren alle norwegischen Städte. Die haben keine Chance. We need to know where the German artillery positions are hidden in town. We have the world's most powerful navy, more than capable of handling the German fleet. The trouble is, our lads cannot come ashore unless we find out precisely how the Germans plan to defend Narvik. Oss! Vi som har forsvart dere! Og hvem var det som forsvarte Ole da? Skulle jeg bare latt han dø? Vittna slag er her. Det er ikke over før vi har skutt hver eneste tysker som ligger oppe i fjellet her. Ja! Vi skal jage av de øvde Sverige! Ja! Vi skal jage av de øvde Sverige!